Hello guys, welcome to my YouTube channel. My name is MK Yao. Ja, hei sånn. Velkommen til del 2 av MK Yao's vlog. Jeg skal gå til Asker fordi jeg skal på treningssenter med faren min. Men heller slapp jeg fordi pappa kom og hentet meg i bilen. Her han. Så da får dere se del 3 av MKJ's vlog senere. Så ses vi i neste video.